Din meldeinspeksjon, det er en tidkrevende prosess i dag, men studentene skal automatisere mye av jobben med hjelp av AI. Systemet vårt består av flere komponenter som vi skal gå oss gjennom nå. Første delen er en baneberegning som skal finne ut hvor dronen må ta bilder for å dekke hele strukturen. Deretter så lager han jo de bildene sammen med info om hvor det blir tatt, og så kan vi sende de bildene til en maskinlæringsalgoritme som finner ut om det er rust eller andre skader. Og til slutt så kan bildene lastes opp i en app der en fagperson kan inspisere dem. For å inspisere hele vindmøller så deler baneberegningsalgoritmene opp i mange små utsnitt, der hvert utsnitt representerer ett bilde. Deretter så regner han ut hvor dronen må stå for å ta bilder av dette utsnittet. Og så når man har inntatt alle punktene der dronen skal stå, så regner han ut raskeste bane gjennom alle disse punktene, og det gjør han med en genetisk algoritme. Formålet med webapplikasjonen er inspeksjon av bildene fra droner. Du kan enten laste opp bildene rett ifra droner, eller du kan kjøre det gjennom maskinlæringsalgoritmen først. Sånn som dette ser webapplikasjonen ut. Her kan du laste opp bilder, og da får du en oversikt over deg, og du kan velge et bilde som du vil se nærmere på. Du kan også sortere på navn og dato. Bildene som jeg har lastet opp nå er en kombinasjon av bilder som er rett ifra droner, og noen har blitt kjørt gjennom maskinlæringsalgoritmen først. Sånn som dette bildet, her kan du se at maskinlæringsalgoritmen har funnet rust, men han fant ikke denne flekken, så da kan jeg markere den selv. Du kan nå laste opp en 3D-modell, og da blir det markert hvor dronen sto og tok bildet, og omtrent hvor mye bildet dekker av vindmøller.